NAV-skandalen den største rettssikkerhetsskandalen i Norge i moderne tid. Det en sak som stinker klassejus, fordi mange mennesker som avhengige av NAV har blitt utsatt for justismord. Noen har blitt kastet uskyldig i fengsel. Veldig mange har ikke fått de pengene de hadde hatt krav på, og mange har følt på stor utrygghet. Det klassejus fordi det aldri ville skjedd med de rikeste i vårt samfunn, de som har råd til de dyreste advokatene. Og derfor så har denne skandalen avdekket enda en side ved Forskjells-Norge, kanskje den verste av alle, nemlig at rettssikkerheten og tryggheten ikke rettferdig fordelt i vårt samfunn. Det kan ikke være sånn i Norge at mens en skandale rammer vanlige folk hardt, så skal ingen på toppen ta ansvar. Og det har vært viktig for SV å arbeide med denne skandalen hele veien, å plassere ansvaret hos de som har det. Spørre, kunne regjeringen ha gjort noe før? Hvem kunne gjort noe for å unngå justismordene? Det har vært utgangspunktet for vår behandling, og i dag har SV sin stortingsgruppe konkludert med at vi ikke lenger har tillit til arbeids- og sosialministeren. Hvorfor vil vi gå inn for mistillit, Fredrik? Nei, det vi nå vet, det at Anniken Hauglie hadde nok opplysninger langt tidligere enn det hun har fortalt til Stortinget, til å faktisk slå alarm. Og det dramatisk for alle de menneskene som har blitt offer for justismord etter at departementet og regjeringen ble involvert i saken. Vi har blant annet fått tydelig tale fra den tidligere riksadvokaten om at han burde ha blitt informert på et langt tidligere tidspunkt. Så da vet vi nok om Hauglies rolle i denne saken til å si det, at alarmen burde ha gått før. Hun har ikke reagert raskt nok. Dette ikke håndtert på en tillitsvekkende måte for overfor Stortinget. Så vil jo vi fortsette å grave for å få frem den hele og den fulle sannheten også videre, fordi offerne de fortjener å få svar. Det en del av å gjenopprette rettferdigheten etter denne forferdelige skandalen. Oppreisning og rettferdighet for de som rammet har hele tiden vært vår viktigste prioritet. Men det også viktig å plassere ansvar, og at noen tar ansvar. Når vanlige folk rammer så hardt som i denne saken, så fortjener de også å se at de på toppen av systemet tar sitt ansvar. Det også en del av det å være statsråd, og derfor så krever vi at arbeids- og sosialministeren tar sitt ansvar for denne skandalen. Det handler om de tingene som har skjedd på den sittende regjeringen sin makt, muligheten de hadde til å gripe inn som de ikke brukte, med alvorlige konsekvenser for mange mennesker. Og det handler om behovet for at vi ikke skal ha en kultur for politisk ansvarsfrihet i Norge, men at noen tar ansvar. Og derfor vil SV gå inn for mistillit i denne saken.